nyttår. Jeg synes de sangene vi har synget har liksom stadfestet det som jeg hadde gått og kjempet med, og vært litt usikker på hvorvidt jeg tørte å gi meg i kast med det. Titlen på det som jeg tenkte jeg skulle si noe om, det var «Hvor skal vi som tilhører Kristi legeme være i evigheten?» Og så skrev jeg som en undertekst, «Kristi legemes plass er evig i himmelen». Og alle de sangene vi har synget er om himmelen. Så det synes jeg er litt interessant å kjenne at det napper. Halleluja. Og når du tenker på brødsbrytelsen som vi fikk begynne dette nye året med, Asbjørn, det var så flott. Tenk det er et mottakermåltid, og så er det et forkynnermåltid. Så du som har sittet her nå og tatt del i dette minnemåltidet, du har vært med og forkynt. Du har vært med og proklamert Jesus seier på korset. Men det er mer, det er også et rannsakermåltid. Hadde vi gått litt lenger ned i teksten, så står det at vi skal prøve oss selv. Det står ikke vi skal prøve naboen. Det slipper vi det. Vi har nok med oss selv. Men vi kan prøve oss selv. Og hvis vi gjør det i lys av Golgata, så kjenner vi oss frimodig. For det er på grunnlag av det at vi kan få lov å delta og bryte brødet og drikke kalken, fordi at Jesus ved sitt blod løste og kjøpte oss fri. Halleluja. Og så er det et samfunnsmåltid. Kan du tenke deg noe finere enn de helliges samfunn? Det er de som har funnet det samme. Vi har funnet Kristus. Eller han fant oss, for å si det mer riktig. Så det er fint. Nå har jeg gjort det veldig enkelt for meg selv. I stedet for å bla att og fram i Bibelen, så har jeg notert de skriftstedene som jeg skal ta. Og de kan være litt annerledes enn kanskje du har i din Bibel, for jeg leser de fra en Bibel som ble gitt ut i 2003 av Morten Hjemlestad, som er en oversettelse fra den engelske King James-bibelen. Men det er ganske lik Bibelen, Guds ord, og stort sett alle Biblene. Det er bare nyanser som er litt annerledes. Så da har jeg et forslag her i kveld. At om du hadde en blyant og en penn, eller papir, og så noterte du de skriftstedene. For når jeg har gjort det slik som jeg har gjort det her nå, så før du finner fram ditt, så er jeg på vei til neste igjen. Og dermed så blir det kanskje litt vanskelig å følge med. Så om vi gjør det slik, så tror jeg det at vi har vi tjener på det alle. Vi begynte den første sangen på nummer 50 her. Ja, til den stad jeg er på vandring. Vi er et vandringsfolk som har et mål, og vi er på vei til en spesiell stad. Evigheten da begynner, som av Jesus jeg har fått. Vi har fått evigheten nedlagt i våre hjerter. Ja, det har for så vidt alle mennesker, men vi som har valgt Jesus, vi har kommet i samfunn med Jesus. Amen. Halleluja. Og vi har allerede begynt på vår evighet. Så sang vi nummer 60. Et folk er på reise mot det himmelske land. Vi har ei på jorden vårt hjem. Å slå seg til ro er noe vi ikke kan, før vi er hjemme i Jerusalem. Halleluja. Og så en sang til som vi sang på var det ikke en sang? Jo. 25 var det. Skjønne morgen. Kan du se tråden i de sangene? Det er bare budskap bare i det. Skjønne morgen når den frelste skare løftes mot sky.
Gud i evighet skal oss bevare i stadig ny. Amen. Så det var fint. Så da skal jeg begynne med å si en overskrift. Den perioden som vi lever i nå. For Bibelen, den har jo åpenbart seg i forskjellige husholdninger. Ikke sant? Vi lever ikke under loven nå. Moses, han kom med loven. Men Jesus, han kom med nåden og sannheten. Så husholdningen som vi lever i nå, det er Guds nådes frelses husholdning, står det i Efeserbrevet kapittel 3, vers 2, tror jeg. Og jeg har da som sagt skrevet ned disse skriftstedene som jeg tenkte jeg skulle ta oss med igjennom. Og da har jeg spesielt 3 stykker som jeg åpner med her. Og det er fra 1. Korinterbrev kapittel 2, vers 7. Og jeg kan si de etter hvert som jeg leser de. Og i det verset så står det noe veldig fint. Og prøv å få tak i uttrykk og ord som jeg påpeker her. Så har det et budskap i seg selv. Og det er jo fint å begynne det nye året med å ta et lite sånn dypdykk inn i Guds ord. For når alt kommer til alt, så er det jo hva sier Skriften. Det blir det avgjørende. Og her står det, men vi taler Guds visdom. Og bare tenk på den setningen. Hvilken frimodighet. Vi taler Guds visdom. Guds visdom. Og vi gjør det i et mysterium. Så dette begynner å bli liksom litt veldig spesielt. Nemlig den skjulte visdommen. Kan du se dette? Det er noe mektig vi tar her. Det er noe veldig vi berører her. Som Gud før verdens begynnelse bestemte til vår herlighet. Dette med bestemte til vår herlighet må du også notere deg. Gud har bestemt noe. Og det har han bestemt til din og min herlighet. Så det er så veldig. Og det andre verset da, det var Romerbrevet 16, vers 25. Nå til ham som er mektig til å grunnfeste dere. Og så sier Paulus her et ord som han ofte tar igjen, etter mitt evangelium. Og det kan jo høres litt sånn selvisk ut, og mitt evangelium, liksom. Men Gud uttok seg denne personen, Paulus, og ga han et helt spesielt budskap, og som man kaller for mitt evangelium. Men det stopper ikke der. Og ved forkynnelsen av Jesus Kristus. Og det skjer etter åpenbaringen av det mysterium. Ser du, det henger sammen, disse versene. Nå har vi det ordet mysterium igjen. Som har vært holdt hemmelig siden verden begynte. Så helt ifra verden begynte, så hadde Gud en hemmelighet som han holdt det skjult, og som ingen kjente til, og som når det ble åpenbart, så var det for det skulle tjene til vår herlighet. Og i Efeserbrevet 3,9 så møter du noe av samme tanken, og der skal du legge merke til at Paulus har en inderlig lengsel, og et dypt ønske, om å få alle mennesker til å se hva fellesskapet til dette mysteriet. Da møter du ordet igjen, mysteriet. Det høres jo litt sånn mysterisk ut, men det har noe med dette som det har vært skjult, men så er det nå blitt åpenbart. Så for oss er det ikke lenger et mysterium, men det var en periode hvor det var det. Og hva fellesskap til dette mysteriet er, det som fra verdens begynnelse har vært skjult. Ja, nå får vi vite hvor det var skjult også. Hvor var det skjult? Det var ikke skjult i Det gamle testamentet. Det var ikke skjult i evangeliene. Det var heller ikke skjult i de første kapitlene i Apostlenes gjerninger. Men det var skjult i Gud, sa det. Det var skjult i Gud, som skapte alle ting ved Jesus Kristus. Og så, i vers 10, i Efeserbrevet 3, så får vi vite hensikten. Alt dette har en hensikt og et mål. Og hensikten er at Guds mangfoldige visdom nå, ved menigheten, så vi er med på dette,
ved menigheten skulle bli kunngjort, eller bli gjort kjent, for hvem da? Jo, for fyrstedømmene og for maktene i de himmelske steder. Får du tak i det? Du og jeg nå med å proklamere noe inn i åndens verden, som har med Guds mangfoldige visdom å gjøre. Så se ikke smått på det å være en kristen. Det så enormt stort, og vi tempel for den hellige ånd, og uante muligheter ligger tilgjengelig for oss. Bare vi byr oss fram for Gud som de som var døde blitt levende, og våre lemmer som rettferdighetsvåpen for Gud. Så kommer vi til det som jeg hadde tenkt som titelen her. Hvor skal vi som tilhører Kristi legeme være i evigheten? Nå var det jo slik at i møtet som jeg hadde her med dere, siste møte av meg da, så talte vi om opprykkelsen. Jeg synes det så fint. Vi vanligvis så bruker vi bortrykkelsen. Og det jo riktig begge deler. Men ifølge Thessalonikerbrevet så står det vi skal rykkes opp. Og det fint med et opprykk. Ute i arbeidslivet og sånn, så det fint hvis sjefen kommer til deg og sier, nå skal du rykke opp noen grader, nå skal du få litt mer lønnstillegg og så videre. Men vi skal rykkes opp i skyer, opp i luften for å møte Herren, og det var det vi så litt på. Og så spørsmålet, hvor skal vi da etter? Når dette skjer, så vet vi jo at vi skal til himmelen. Og det jo enormt. Og du ser disse sangene, hvordan dette lagt ned i Guds folk, og Guds folk blitt inspirert av det at vi et vandringsfolk som på vei mot en evig verden, et evig sted i himmelen. Og da tenkte jeg på 2. Korinterbrev, kapittel 5, vers 1 og 2. Og hør hva det står der. For vi vet, og det fint med visshet, for vi vet at om dette tabernakel som vårt jordiske hus, altså dette tale om vårt legeme, ikke sant? Om det går i oppløsning, og nå sitter vi jo her stort sett vi kunne nesten ha kalt det for sånn eldretreff. Ikke sant? Så de fleste av oss har opplevd noen år bak oss, og det meste bak oss nå. Nå det ikke så mye som ligger foran, men det beste ligger foran. Vi skal hjem til herligheten. Så om dette, altså legeme går i oppløsning, eller om du vil brytes ned, så har vi en bygning av Gud. Et hus som ikke laget med hender. Hvor har vi det? Jo, evig i himmelene. Legg merke til det i flertallsform. I himmelene. Så det var altså vers 1 der i kapittel 5 i 2. Korinterbrev. Og vers 2 sier, for vi stønner. Eller sukker om du vil. Hvorfor det? Jo, vi stønner og sukker i dette huset, altså i dette legeme. Og vi lengter inderlig. Hva lengter vi etter? Jo, etter å bli overkledd. Vi skal overkledes. Hva med da? Jo, med vårt hus som fra himmelen. Vi får et oppstandelseslegeme som tilpasset himmelen, som tilpasset evigheten. Så det så veldig. Hvor skal vi som lemmer på Kristi legeme være etter opprykkelsen? Skal vi innta plassene til de fallende engler? Nå stusser du nok. Men du skal se det underveis. Det ting som kommer til å skje inn i trengselstiden, så skal vi skal ta det ettersom det kommer fram her nå. Men la meg bruke et eksempel hvordan vi skal lese Bibelen. La meg bruke eksempelet som et oppslagsverk. Der har du alle ting ordnet i kategorier. La oss si du vil vite litt om Norge, så slår du opp et leksikon, og så finner du Norge, og så får du alt som står om Norge. Eller Amerika, ja, så står alt nedover der om Amerika. Men slik det ikke med Bibelen. Bibelen, nå skal du høre, jeg skal ta også
Jeg kan lese det som jeg skriver her. Men slik er det ikke med Bibelen. I Bibelen finner vi de forskjellige temaene spredt på forskjellige steder i Bibelen. Om du vil få kjennskap til læren om opprykkelsen, så finner du ikke den bare ett sted, men flere steder spredt i Paulus sine brever. Og da skal jeg ta og lese 2 vers fra Jesajas 28, vers 9 og 10. Bare for å vise dette prinsippet. Og der står det: Hvem skal han lære kunnskap? Hvem skal han få til å forstå doktrine? Dem som er avvent fra melk, og som er tatt bort fra brystet. For det kommer skrift på skrift, forskrifter på forskrifter, linje på linje, linje på linje, litt her og litt der. Og 1. Korinterbrev 2,13: Dette taler vi om, ikke med ord som menneskelig visdom lærer, men med ord som Den hellige ånd lærer, ved at vi sammenligner åndelige ting med åndelige ord. Vi sammenligner vers med vers. Og da tenkte jeg 2 uttrykk som kom til meg mens jeg satt og forberedte på dette, som skal vise deg utifra en helt annen tekst, men utifra Esekiel 38 og 39. Det kunne jo vært inspirert og tatt og preka om Gog i det vi er vitner til når vi ser på nyhetene i dag. Men jeg skal ikke gå inn på det. Men i Esekiel 38, vers 17, og Esekiel 39, 8, så møter vi 2 vers som forteller oss noe som du finner andre steder i Bibelen. Og da skal jeg lese de 2 versene der. Esekiel 38, skal du se en interessant sak. Der står det i vers 17: Så sier Herren Gud, er det du, eller er du den jeg har talt om i gamle dager, ved mine tjenere Israels profeter, som i de dager profeterte i mange år om at jeg vil føre deg mot dem. Hvem er det snakkes om her? Jo, det snakkes om Gog. Men vi tenker jo at Gog finner vi jo bare i de 2 kapitlene her. Men det lille verset her forteller oss: er du den jeg har talt om i gamle dager ved mine tjenere Israels profeter? Så han har talt om Gog i andre deler også av Bibelen. Og nå kunne jeg ha lagt litt ut om det, men skal bare la det ligge, bare for å vise det. Og vers 8 da, i kapittel 39 i Esekiel: Se, det er kommet, og det er utført, sier Herren Gud. Dette er den dagen som jeg har talt om. Og hvilken dag er det Herren har talt om gang på gang på gang? Spesielt hvis du leser Zakarias, så står det på den dag, på den dag, på den dag. Og for deg som undersøker litt, så vil du finne ut at denne dagen her, det er Herrens dag. Det er Herrens vredes dag. Det er en helt spesiell tid. Så utifra de 2 versene så forteller Esekiel oss at du kan lese om de begivenhetene som Esekiel beskriver også andre steder i Bibelen, og få mer lys over dem. Litt her og litt der. Det var derfor jeg tog det med, for å understreke det prinsippet der. Jeg vil belyse dette som vi nå skal videre fortsette med 4 poeng. Og så vil jeg ta med et par spørsmål. Så mitt første poeng er Kristus skapte for oss usynlige, det usynlige makter, ja, og usynlige myndigheter og fyrstedømmer i det himmelske. Du skal forstå det etter hvert, for jeg skal lese et vers hvor disse ting kommer frem ganske fort. Og
i det himmelske. Men så står det, eller så skriver jeg også her, og han skapte også i det synlige makter, myndigheter og fyrstedømmer på jorda. Altså finnes det to paralleller. Noe som er usynlig, og noe som er synlig. Og begge de omtales med makter, myndigheter, fyrstedømmer. Og du har det i Kolossebrevet kapittel 1, vers 16. For alle ting ble skapt ved ham, altså ved Jesus. De som er i himmelen, og de som er på jorda. Og så står det så fint. Både synlige og usynlige. Så det finnes noe som er synlig, som vi ser, som er på jorda. Men så finnes det noe som er usynlig, som er i det himmelske. Enten det er troner, eller herredømmer. Legg merke til flertallsformen. Det er altså både troner i det synlige, og også i det usynlige. Eller herredømmer, eller fyrstedømmer, eller makter. Alle ting ble skapt ved ham, altså ved Jesus, og for ham. Og da tar jeg igjen det vi leste litt her i begynnelsen, Efesebrevet kapittel 3, vers 9 og 10, for det er to vers som er så viktige å få tak i. Altså Paulus han hadde et ønske om å få alle mennesker til å se hva fellesskapet til dette mysteriet er. Det som fra verdens begynnelse har vært skjult i Gud, som skapte alle ting ved Jesus Kristus, med den hensikt at Guds mangfoldige visdom ved menigheten skulle bli gjort kjent. Har du dette ordet igjen? Fyrstedømmerne og maktene i de himmelske steder. Du vet, bare for å få en kontrast her, så har vi Israel. Israel, det er veldig interessant. Israel ble ikke en nasjon som var blant alle nasjoner som Gud tog ut denne nasjonen, så sa han, denne nasjonen skal være min nasjon. Nei, han tog ut en mann, Abraham, og han kalte han ut ifra sin slekt og fra sitt folk, og så gjennom denne ene mannen gjorde han en ny nasjon. Og nå skal jeg lese fra 5. Mosebok 4. Så skal du få et lite sånn, se hvordan, når de begynte å vokse seg til en stor nasjon, hvordan nasjonene rundt de oppfattet de. 5. Mosebok 4. Bare for å få fram dette at Gud har noe jordisk, og Gud har noe himmelsk. Og jeg kunne vært fristet å lese de fra vers 1, men for korthetens skyld så tar jeg fra vers 5. 5. Mosebok, kapittel 4. Kapittel 4, og fra vers 5. Se, jeg har lært dere vedtekter og rettsregler slik som Herren min Gud befalte meg. Det er Moses som sier dette da, til Israel. For at dere skulle holde dem i det land dere kommer inn i for å ta i eie. Derfor skal dere holde dem og gjøre etter dem, for dette er deres visdom og deres forstand i nasjonenes øyne, som kommer til å høre om alle disse vedtekter, og som vil si, sannelig, denne store nasjonen er et vist og forstandig folk. For hvilken nasjon er det som er så stor, og som har Gud så nær seg, slik Herren, vår Gud, er hos oss, uansett hvilken grunn vi påkaller ham. Jeg bare vil vise det der hvordan nasjonene rundt Israel så på Israel som et helt spesielt folk. Fordi de hadde bud og regler og ting som Gud hadde gitt dem, som skilte de ut fra alle de andre nasjonene. Og de hadde et jordisk kall, og det er et jordisk folk. Og vi som da tilhører menigheten, vi er et himmelsk folk. Og vi har et himmelsk kall. Dette mysteriet har vært skjult, ikke skjult i Bibelen, men i Gud fra verdens begynnelse. Det ble først åpenbart for apostelen Paulus. Hensikten for å gjøre dette kjent har vi lest et par ganger nå. Vi leser det for 3. gang i vers 10 i Efesebrevet. Med den hensikt at Guds mangfoldige visdom. Nå, altså
nå i nådens frelseshusholdning, nå i menighetens tid, nå ved menigheten, skulle Guds mangfoldige visdom bli gjort kjent for fyrstedømmene og for maktene i de himmelske steder. Det er mange, vet du, som sier det at de har sett engler. Og jeg skal ikke gå inn på det, men Bibelen sier noe i Kolosserbrevet kapittel 2, vers 18, som er litt verdt å ta med. La ingen lure fra dere deres lønn ved frivillig ydmykhet og tilbedelse av engler, ved at han trenger seg inn i det som han ikke har sett, og blåser seg opp til ingen nytte ved sitt kjødelige sinn. Vel, det vi ser ut ifra det vi har lest ifra Efeserbrevet 3:10, så er det englene som ser oss, og de lærer av oss. Guds mangfoldige visdom skulle bli kunngjort for maktene og myndighetene i det himmelske gjennom menigheten. Hva lærer englene av Kristi legeme? Jo, de lærer Guds mangfoldige visdom. Hva er Guds visdom? Jo, det leste vi om, eller det kan vi lese om i 1. Korinterbrev 2, 7 og 8. Og la oss lese de. Vi berørte de så vidt, men la oss ta de en gang til. Fra vers 7 der, i 1. Korinterbrev kapittel 2, vers 7. Men vi taler Guds visdom i et mysterium, nemlig den skjulte visdommen, som Gud før verdens begynnelse bestemte til vår herlighet, som ingen av denne verdens fyrster kjente, for hadde de kjent den, ville de ikke ha korsfestet herlighetens Herre. Så her ser vi hva Bibelen sier visdom er. Det er skjult visdom. Det vil si visdom som Gud har skjult for en periode av tid, til den ble åpenbart i sin tid. Så poenget på det nummer 1 som vi har sett på her nå, det er at Gud skapte troner, han skapte herredømmer, fyrstedømmer og makter. Alle ting ble det skapt ved ham, og det ble skapt for ham. Så poeng 2 da. Disse himmelske troner, herredømmer og fyrstedømmer, og makter ser vi at de nå for en del er okkupert av fallende engler. Efeserbrevet 6 for eksempel. For å belyse dette så skal vi gå til Daniels bok kapittel 10. Et veldig interessant kapittel. Her blir du ført inn i en veldig åndskamp, som Daniel får oppleve. Han er i bønn, og vi leser at bønnesvaret det drøyer. Han kjemper i 3 uker, og så kommer svaret. Ja, og la oss prøve å se litt inn i det som skjer der. I Daniel 10, og jeg leser fra vers 10. Da rørte plutselig en hånd ved meg. Dette er Daniel da, som opplever. Den fikk meg opp på mine knær og på håndflatene. Og han, som rørte ved han altså, sa til meg, «O Daniel, du høyt elskede mann, forstå de ordene som jeg taler til deg. Stå oppreist, for jeg har nå blitt sendt til deg.» Da han hadde talt dette ordet til meg, reiste jeg med skjelven opp. Vers 12. Så sa han til meg, «Frykt ikke, Daniel, for fra den første dag du overga ditt hjerte til å forstå og til å tukte deg selv fremfor din Gud, er dine ord blitt hørt. Og jeg er kommet på grunn av dine ord. Så ikke undervurder dine ord. Når du er innenfor Gud og utøser ditt hjerte, så lytter han til din bønn. Halleluja. Og det kan drøye litt, og det kan bli kamp, men svaret er underveis. Når Gabriel, for det er det han vi leser om, det var han Daniel fikk besøk av. Der ser vi når vi leser sammenhengen da fra Daniel 8:16, bare for å finne ut navnet hans. Og vi leser videre i Daniel 10, vers 13, hva Gabriel sier. Men fyrsten over Persias kongedømme sto meg imot i 21 dager. Tenk på, nå er han inne i en intens kamp. Og
Men se, Mikael, nå dukker det opp en annen kjent englefyrste her. Mikael, en av de fremste fyrstene, kom for å hjelpe meg, altså kom for å hjelpe Gabriel. Så dette skjer i den usynlige verden. For jeg var blitt igjen der med Persias konger i flertall. Vi skjønner at fyrsten over Persias kongedømme ikke var den jordiske fyrsten over Persia, men den åndelige fyrsten, altså en av de falne engler. Men se, Mikael, en av de fremste fyrstene, kom for å hjelpe meg, altså Gabriel. Vi ser av flertallsformen Persias konger at det var flere. Så det var en voldsom kamp der. Så av dette ser vi at det er mange fyrstedømmer, makter, som vi leser om her i Daniel 10. Så her lærer vi hva Skriften sier om fyrstedømmer og makter i de himmelske steder, og Gabriel og Mikael kjempet mot de onde, det vil si de falne engler. Nå tar vi og går til Det nye testamentet og leser brevet til Kolossenserne, kapittel 2:15. Og det er et veldig vers. Det handler om Golgata. Halleluja. Og da han hadde plyndret, altså Jesus, fyrstedømmene og maktene, stilte han dem åpenlyst til skue ved at han triumferte over dem på det, altså på korset. Jesus triumferte over ondskapens ånde her på korset. Han seiret over dem. Halleluja. Når man i krig plyndrer noen, gjør du det blant annet ved at du tar posisjonen deres. Så når Jesus plyndret djevelen og hans falne engler, så tok han fra dem deres posisjon. De er avvæpnet. Men vi ser enda ikke at alle ting er han underlagt, sier Hebreerbrevet 2:8. Og vi leser i Efeserbrevet 6:12 følgende, Efeserne 6:12, for vi kjemper ikke mot kjøtt og blod, men mot fyrstedømmer, mot makter, mot herskere over denne verdens mørke, mot åndelig ondskap i høye stillinger. Ja, fra dette verset ser vi at det ikke er mennesker vi kjemper imot, men som det står, mot fyrstedømmer, mot makter, mot herskere over denne verdens mørke, mot åndelig ondskap i høye stillinger. Så om vi da slår sammen punkt 1 og punkt 2 som jeg har berørt, da ser vi at Jesus Kristus skapte åndelige fyrstedømmer, makter og herskere i høye stillinger i himmelen. Han skapte alle ting, og mange av disse stillingene og posisjonene er okkupert av falne engler. Ja, det beskrives om åndelig ondskap i høye stillinger. Så går vi til punkt 3. Det Herren Jesus Kristus vil fjerne, den Herre Jesus Kristus vil fjerne de falne engler fra deres posisjon i de himmelske steder. Han vil gjøre det i midten av den 70. åruke av Daniel. Det vil si de siste 7 årene før Jesus kommer til Oljeberget. Så, vi skal se det etter hvert. Så et spørsmål. Vil Gud Faderen og Jesus Kristus Sønnen tillate at de åndelige ondskap i høye stillinger, at de skal fortsette i all evighet? Eller vil de få en slutt på det? Og svaret er selvsagt, jo, de vil få en slutt på det. Og Kolossensebrevet 1:20. Ved at han hadde gjort fred ved hans blod fra sitt kors, og ved ham forlikt alle ting med seg selv. Ved ham, sier jeg, enten det er de ting som er på jorda, eller de ting som er i himmelen. Så vi ser enda ikke at alle ting er han underlagt. Han har fiender i universet. Det er noen opprørske fyrstedømmer og makter og posisjoner i det himmelske som vil få sin endelige oppgjør når tiden for det er inne. Et spørsmål. Vi leste i Kolossebrevet at han skal forlike hvor mange ting?
Jo, alle ting med seg selv. Så hva er da det som må skje? Jo, svaret er at disse posisjoner og stillinger må byttes ut og komme under den godes posisjon. Det er nødt til å skje en forandring. Andre må innta deres plass, og disse posisjoner og stillinger vil bli besatt av det gode. Hvordan dette vil skje, det leser vi om i Åpenbaringsboka, kapittel 12. Og dette kapitlet i Åpenbaringsboken, da befinner vi oss i midten av de 7 årene, som Daniel snakker om. Altså 3,5 år inn i trengselstida. Opprykkelsen har allerede funnet sted. Den skjer en ukjent tid før denne siste uka begynner. Og så går det 3,5 år etter at Antikrist har stått fram. Og så er det dette som vi nå skal lese i åpenbaringen skjer. Og det som vil skje før, det som vil skje først for oss som er lemmer på Kristi legeme, er opprykkelsen. Som skjer en ukjent tid før denne profetiske uka kalt de 70 år uke begynner. Som er oppfyllelsen av Daniel 9, og som er på 7 år. Den begynner en ukjent tid etter opprykkelsen, ved at Antikrist stadfester og godkjenner en pakt for mange for en uke, også beskrevet i Matteus 24, og parallellsteder også her i åpenbaringsboka. Og i åpenbaringen kapittel 12 befinner vi oss i midten av denne store trengselstida, kalt Jakobs trengsel i Jeremias 37. Hva er det som skjer da? Jo, noe helt spesielt. Det står følgende, åpenbaringen 12:7. Tenk hva det står der. Det brøt ut krig i himmelen. Det brøt ut krig i himmelen, har du hørt? Mikael, nå kommer han igjen på banen. Mikael og hans engler, de kjempet mot dragen, og dragens engler kjempet. Hvem er dragen? Jo, det kjenner vi til. Og her får vi vite flere navn på han. Den gamle slangen. Han som kalles djevelen og Satan. Hvor befinner han Satan seg nå, ved denne tida som vi leser om her, som er beskreven her, i åpenbaringen 12? Jo, i himmelen. Ja, for vi leste jo det brøt ut krig i himmelen. Så inntil midten av den 70. uke befinner Satan og hans ondskapshær i det himmelske. La oss lese vers 7 og 8 sammen i åpenbaringen 12. Vers 7. Og det brøt ut krig i himmelen. Mikael og hans engler kjempet mot dragen, og dragen og hans engler kjempet. Men de fikk ikke overtaket. Det ble heller ikke funnet plass for dem i himmelen lenger. Så Mikael og hans engler, de seiret, og Satan og hans engler, de tapte. Og de mistet sin plass i det himmelske. De ble kastet ut. Åpenbaringen 9 og 10 i kapittel 12. Så ble den store dragen kastet ut, den gamle slangen, han som kalles djevelen og Satan, han som bedrar hele verden. Han ble kastet til jorda, og hans engler ble kastet ut sammen med ham. Så her leser vi tydelig hva som skjer når Satan blir kastet ut fra himmelen. Hva blir resultatet? Jo, det ser vi. At det ble en plass som ble tom. Og deres plass som de har virket i, viker fra de og er ikke mer. Som det står, det ble heller ikke funnet plass for dem i himmelen lenger. Vers 10. Det er ikke så veldig mye igjen, så skal jeg runde av her. Vers 10 i åpenbaringen 12. Og hør så fint. Og jeg hørte en høy røst i himmelen som sa, nå er frelsen og styrken og kongedømmet til vår Gud, og makten til hans Kristus kommet. For anklageren til våre brødre er kastet ned, han som anklager dem for Gud, dag og natt.
Det vi da ser her i poeng nummer 3 er at djevelen og hans falne engler er fjernet fra deres posisjon i det himmelske. Så tar vi også med oss vers 12 i kapittel 12, og det er liksom understrekningen og svaret på det jeg spurte om, hvor skal Kristi legeme være efter opprykkelsen. Hør hva det står her i vers 12, i åpenbaringen 12. Gled dere derfor, dere himler, og dere som bor i dem. Oi, dere som bor i dem. Ved over innbyggerne på jorda og i havet, for djevelen er kommet ned til dere med stor vrede, fordi han vet at han bare har en kort tid igjen. Gled dere derfor, dere himler, og dere som bor i dem. Nå er himmelen blitt befolket. Og hvem er det, tro? Halleluja. Godt å få være på hjemmebane. Tenk at en dag så skal vi være blant de som skal okkupere de plassene og bebo himmelen. Halleluja. Altså, vi har sett at djevelen og hans falne engler er i midten av trengselen fjernet fra de høye stillingene i himmelen, og deres plass ble ikke funnet lenger. Den er tom, så de har ikke lenger disse posisjonene i himmelen lenger. Så poeng nummer 4. Kristi legeme, deres plass er evig i himmelen. Som vi leste, ikke sant, i 2. Korinterbrev 5, 1-2. Efeserbrevet 1,3 sier: Velsignet være vår Herre Jesu Kristi Gud og Far, han som har velsignet oss med all åndelig velsignelse i de himmelske steder. Så hvor er vår evige tilværelse? Hvor vil den være? Jo, jeg tror, ut fra det vi har sett fra Skriften, og som vi leser også her, at det er i de himmelske steder i Kristus. La oss se på Efeserbrevet 2,6. Og han har reist oss opp. Altså, Faderen har reist oss opp sammen med ham, altså sammen med Jesus. Og han har satt oss sammen med Jesus i de himmelske steder i Kristus Jesus. Så du er der allerede nå. I tro så er vi løftet opp og satt der. Det er vår posisjon som vi har inntatt i tro. Så vi er, men en gang så skal vi fysisk være der, i herliggjorte legemer, og vi skal være evighetsvesener. Så det er jo helt fantastisk. La oss også se på Abraham for å belyse dette. Når Gud kalte Abraham, sa han til ham at han vil gjøre han til en stor nasjon. Han lovet han et spesielt stykke land. Han gav ham landløfte. Du kan lese om det, vi tar ikke tid til det, i 2. Mosebok 19. Men der får Israel et løfte at hvis de gjør som Gud sier, så skal de være et kongerike av prester, og de skal være en hellig nasjon. Men de kom aldri inn i den tjenesten. Men den vil de komme inn i tusenårsriket, så vil de være hodet for nasjonen, og lov vil utgå fra Sion, og Israel vil være da et folk som har fått Guds lov på innsida. Han tar ut stenhjertet, og så gir han de et kjødhjerte, og så legger han sin ånd i de, og så gjør han at de følger hans bud og holder hans lover, ifølge Esekiel 36. Så det blir så voldsomt. Så det gjenstår. Så Israel er et jordisk folk. Se for eksempel 1. Mosebok 13, 14-15, hvor det står: Og Herren sa til Abraham, etter at Lot hadde skilt lag med han: Løft nå blikket, og se fra det sted du er, mot nord og mot sør og mot øst og mot vest. Vers 15. Og jeg vil gi hele dette landet som du ser til deg og dine etterkommer til evig tid. Til evig tid. Så derfor forstår vi at de må stå opp igjen. Og de vil stå opp i den første oppstandelse, og de vil være da vil David ha sin plass, og da vil de gammelteste med Abraham, Isak og Jakob du skal sitte til bords med dem. Så det blir veldige ting. Og da skal de være på jorda, og de skal være en velsignelse fra Herren.
Så her ser vi hvor lenge Abraham og hans etterkommerne gitt løfte om å leve, jo til evig tid. Og hvor skal de tilbringe evigheten? Israel. Dersom Gud ga dem dette landløftet for evig, så det der de vil forbli på evig på jorda, i Israels landløfte. Og tilbake, og nå vi snart i mål, til det vi begynte med i 2. Korinterbrev kapittel 5 vers 1. For vi vet om dette tabernakel som vårt jordiske hus, om det går i oppløsning, så har vi en bygning av Gud, et hus som ikke laget med hender, evig i himmelen. Han var ett alltid. Halleluja! Det ikke godt å kunne ta seg litt tid og gå litt systematisk gjennom det, og så kjenner du at det avsetter noe i ditt indre. Du ser at Guds ord, det har et adresse, det har et budskap. Så konklusjonen blir, vi som lemmer i Kristi legeme vil innta de plassene i det himmelske, hvor djevelen og hans fallende engler fjernet fra deres posisjon i det himmelske. De posisjoner og stillinger til fyrstedømmene, maktene, herskerne over denne verdens mørke, de åndelige høye stillinger, blir nå inntatt av Kristi legeme og besatt, og på å si, gleder dere himler og dere som bor i dem. Etter opprykkelsen skal vi innfor Kristi domstol, hvor vi får oppgaver i den himmelske, og det blir avgjort vår belønning og funksjon i den kommende evighet. Og de troner og herredømmer og fyrstedømmer og makter som var blitt tomme, blir nå besatt og okkupert av de som tilhører Kristi legeme. Og hør, dette hadde Gud i sin skjulte visdom, som hørte til mysteriet, som før verden ble til, var skjult i Gud, og dette var bestemt til vår herlighet. Det var det vi leste, ikke sant, i 2. Korinterbrev 2, 7 og 8. Og la meg ta det med til slutt. Men vi taler Guds visdom. Så det vi har berørt her, det Guds visdom. Så vi bare får lov å peke på det. Vi taler Guds visdom i et mysterium, nemlig den skjulte visdommen som Gud før verdens begynnelse bestemte til vår herlighet. Som ingen av denne verdens fyrster har kjent, for hadde de kjent den, ville de ikke ha korsfestet herlighetens herre. Så, den skjulte visdommen, som Gud før verdens begynnelse bestemte til vår herlighet, gjaldt blant annet vår plass og funksjon i den kommende evighet. Dette kjente ikke djevelen til. Han kjente til korsfestelsen. Ikke sant? Han for jo inn i Judas. Og han kunne lese Salme 22. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Han kunne lese Jesajas 53. Så dette kjente djevelen til. Han kjente til korsfestelsen, og han kjente til oppstandelsen. Men det som var skjult, var det som gjaldt resultatet av Jesus seier, altså frukten av dette, og det gjaldt vår bestemmelse i herligheten. Han kjente til korset og oppstandelsen, men ikke hva seieren betydde, og resultatet av det som var bestemt til vår herlighet. Halleluja. Tenk det, at djevelen han ble fanget i sin egen dårskap. Han trodde at han hadde taket nå, når Jesus var blitt korsfestet. Men så ble det som han trodde var sin seier, det ble til hans nederlag. Og det som syntes å være nederlag, det ble seier. Jesus seier på korset åpnet en ny forbindelse til himmelen. Halleluja. Så han gikk i forveien, han forløperen, han gått inn bak forhenget. Så om du kjenner at det rykkes og drages litt i ankerkjettingen, så ankeret, det festet bak forhenget inn i selve himmelen i evigheten. Og vi kan få trøste oss på at han som har begynt en god gjerning i oss, han vil selv fullføre den inntil sin egen dag. Halleluja. Så det å være frelst,
Vi de mest lykkeligste mennesker på jorda. Vi har fått vår synd tilgitt, og vi har fått fri adgang innenfor nådens trone, hvor vi kan finne nåde og få hjelp i rett tid. Halleluja. Så og du som sitter her, om du ikke skulle være frelst, så frelsesdøra slått på vid vegg. Det fri adgang. Og du som ser på dette på YouTube, og ikke frelst, hvis du har fulgt med så langt, så det godt gjort. Da det Gud som drar på deg. Og husk det, Jesus, han har åpnet veien inn til Faderen gjennom sin død oppstandelse, så ved hans blod, så kan du også bli frelst. Og vi som da Guds barn, vi kan fryde oss og glede oss. En dag så skal vi inn i de gleder dere himler, og dere som bor der. Vi skal bli beboere av himmelen. Himmelen vårt hjem. Filippenserbrevet 3, la meg slutte med det. Kapittel 3, vers 20 og 21. Der står det, vårt hjemland. Vi har synget mye om hjemlandet, ikke sant? Vårt hjemland i himmelen. Og derfra venter vi den Herre Jesus Kristus som frelser. Og han skal forvandle vårt fornedringslegeme, og så skal han gjøre det likt med sitt herlighetslegeme, alt efter den kraft hvor han kan underlegge seg alle ting. Vi himmelborgere. Vårt hjemland himmelen. Så vi vil løfte hodet og takke deg, Jesus, fordi at du har åpnet denne veien for oss. Og takk at vi fikk lov å kikke litt bak disse tingene. Og så vil du, Jesus, ved din ånd sette disse ting sammen, slik at det blir til ære for ditt navn. I Jesu navn. Amen. Takk skal du ha, Ivar.